Bak meg ligger Svanedammen i Nygårdsparken. Men her hvor jeg står, lå det også en gang en dam. Da dette huset i Fossvinkels gate ble pusset opp på 90-tallet, fant man et oppmurt bekkeløp nederst i kjelleren. Det var tydeligvis eldre enn huset. På 1700-tallet vet vi at vannet fra denne bekken ble brukt av et garveri. Vi ser over Smålungeren mot Kalfaret. Midt i bildet ser vi et stort, flott hus, og bak det en lav bygning. Dette er Kardvann-berederiet. Et garveri som produserte en særlig fin type lær, kardvann, med navn etter den spanske byen Córdoba. Her ser vi strøket på bykartet fra 1864. Midt i bildet ligger museet. Bygrensen er markert av små kors. Utenfor bygrensen lå Nygård. Kardvann-berederiet lå her, på nedsiden av Nygårdsgaten. Vi ser at det fikk vann fra 2 bekker. De rant sammen ved museet, og nederst som Paul kirke ligger i dag. Dette er bekkeløp fra kjelleren. Den ene bekken kom fra 2 dammer i det som i dag er Nygårdsparken. Og disse dammene kan vi også se på eldre kart. De het Langedammen og Jomfrudammen. Navnet dam tyder på at dette var kunstige, oppdemmede vann. Formen tyder på det samme. For på kartet ser det ut som de er adskilt av en demning. De ligger her fremdeles. Jomfrudammen er gjenfylt og omgjort til en flat plen. Men Langedammen er fortsatt en dam. Her ser vi begge dammene på et gammelt bilde fra 1880-årene. Få år senere ble Jomfrudammen gjenfylt. Langedammen var lang. Men hva er forklaringen på navnet Jomfrudammen? Ordet jomfru er en høflighetstittel. På tysk heter det Jungfrau, og det betyr en ung frue. Det var en tittel som ble brukt om borgerskapets ugifte døtre. Men ingenting tyder på at de hadde noe med Jomfrudammen å gjøre. Nygård var en utmark som først ble oppdyrket på 1700-tallet. Dette stedet var langt ute på landet. Nygård tilhørte Lungegården. Lungegården sto på ruinene av Nonneseter kloster, og Lungegårdens gods var det gamle klostergodset. Et skjøte fra 1507 oppregner klosterets eiendommer. Her heter det: Item er deris først eng og aker ved klostret, så mykket som forra har fått tilligget, og helften sunnes. Helften sunnes. Halvparten av Sydnes, altså. Og det er denne halvparten som i dag kalles Nygård. Her har vi også en mulig forklaring på navnet. Nygård tilhørte Nonneseter, og Jomfrudammen er nonnenes dam. Dette kan ha vært klosterets fiskedammer. Man skulle tro det var nok fisk i fjorden, men skikken med fiskedammer kom til Norge allerede med de første klostrene på 1100-tallet. For oss kan det virke som en luksus. Men teknologien kom fra land der fersk fisk ikke var like lett tilgjengelig som her. Klostrene skulle drive landbruk, og de hadde både kapital til investeringer og tilgang til utenlandsk ekspertise. Derfor var det naturlig at de ble sentre for innføring av nye driftsformer. Fruktdyrking er et kjent eksempel. Fra andre klostre vet vi at man satte ut gjedde og karuss i dammene. Karussen er enklest å holde. Den krever lite, og den kan overleve selv om dammen fryser. Men den vil helst slippe å bli spist av gjedde. Kanskje er det derfor vi finner 2 dammer i Nygårdsparken. Det vi kan være sikre på, er at disse dammene er gamle. De er kunstige, og sannsynligvis er de fiskedammer fra middelalderen.